Jeg heter da Rune Randen, og bor da på Røros, og har drevet med hest i 50 år i hvert fall. Drevet stort sett med dølhest, noe kaldblodstrav. Og drevet stort sett med turistkjøring på Røros. I hvert fall i godt og vel 40 år da. 45 kanskje. Dølehesten, jeg har jo hatt som sagt både kaldblodstraver og dølehest, og dølehesten er den som jeg synes egner seg best til vårt, eller mitt formål da, som er turistkjøring kombinasjon med avl. Utviklingen på dølehesten har jo kanskje forandret seg noe i forbindelse med at han var da en, i startfasen kanskje en skysshest da, som ble innblandet med noe tyngre for å få hest i jordbruk, skogbruk, som da det de kaller for tungdøl da. Den er da stor, grov, altså lågrektangulær, med ofte store ledd, vekt på ca. 700-800 kilo. Og har da kanskje utviklet seg mer i senere årene mot hestesport. Altså konkurranse, det var å si både kjøring og ridning, dressur, sprang kanskje litt, men fremdeles så har du da den brukssida som ved brukskjøring, og i og med at traktoren kom, og så var det jo behovet for stor, tung hest i jord og skog, det ble jo mer og mindre borte. Og da har jo døren forandret seg på det viset også, da, at han har vært det kanskje litt lettere. Være i sportsøye med. Hei, mitt navn er Cecilie Lindsø, og her har du dølehesten min, Rasin, på 8 år. Rasin, han blir til daglig brukt i dressur og ridning, og litt kjøring. Jeg verdte å kjøpe med dølehest fordi at de har veldig mye å gi, og de har veldig mye undervurdert kapasitet i sporten, som vi trenger å få frem. Han her kjøpte jeg som 3-åring og startet utdanningen. Og i år har vi vært ute og debutert i middels B og skal fortsette med det for å få enda mer rutine, styrke, selvtillit, ikke minst. Og vise at dølehesten er knallfin i sporten.
heter Guro Hagen, kommer fra Gjøra I Sunndal, har drålet hest. I dag har jeg 3 stykker, og forhåpentligvis I løpet av neste uke så har jeg 4, for hun jeg står med her skal få unge. Håper det blir. Jeg bruker for det meste hestene mine I kjøring og litt ridning. Har vært mest aktiv I utstillingsringen frem til nå, men har et mål om både å starte litt kjøring og litt ridning fra og med neste år. Da vi klar på nytt. Vi ser I dag at dørlesten gjør det. Det flere og flere dørlester som ute og starter. De gjør det godt, både I ridning og kjøring. Derfor så det en fryktelig artig hest, en trivende hest. Det en hest som passer, vil passe en hel familie, for den kan brukes til alt. Og da, I og med at den så trivelig og snill som den så det ingen problem at både voksne og unge bruker den hesten. Hei, jeg heter Ina. Dette Markus. Det min 14 år gamle dørlehest, som jeg eid I 7 år. Markus, han rir jeg mye dressur på. Men ellers I året så går en kanefarthest på Røros I gata. Det jobben hos, og det tjener inn sine egne kroner på. Og han fryktelig allsidig. Han har vært med på mye oppdrag med tanke på kanefarten. Vi har kjørt statsministeren en tur, og han har vært med på mye reklamefilmer på NRK. Og vært med på nyhetene I TV2. Og han til og med vært skuespiller på verdens største utspill, tror jeg. Her på Røros, Elden. Hei, jeg heter Nils Petter Aas. Jeg har ridd I 5 år. Jeg begynte med hesten jeg voksen. Det kom jeg I. Kom jeg som gifta meg på gården da. Da måtte jeg begynne med hest, ja. Så det jo det vi bruker fritiden vår på. Og jeg gleder sammen I det. Det en 11 år gammel dølavallak. Han kjøpte vi som 5-åring. Ellers har vi 2 nordsvensker som vi på stallen da. Ja. Vi arbeidshest og vi drev litt med dressur da bare. Ja. Bare lære oss å ri godt. Da. Den trygg og stødig og gir alle en god ridopplevelse I fjellet, enten om du nybegynner eller om du mer øvet, og I alle aldre.
det er ikke bare på sommeren jeg har mye fine opplevelser med dørnhesten. På vinteren så har jeg kjørt i mange år med Froen lastkjørelag til Rørosmartna. Der har vi også fokus på de norske hesterasene med hovedvekt på dørnhesten. Jeg ute i sportslege, så har jeg hatt mye glede. Både i dressurridning, som er mitt hjerte nærmest, og presisjonskjøring.